Hi. So I was asked to read the Nynorsk Wikipedia article on potatoes. I'm not going to read the whole article, mostly because later on there's going to be numbers, and I'm not good with numbers, I'm not good with numbers, period, and especially not with pronouncing them in foreign languages, especially not in languages I don't actually speak. So, this is going to be fun. Potet. Potet eller jordeple, Solanum tuberosum, er ei rådfrukt som spiller en viktig rolle innen matlaging og andre bruksområder i store deler av verden. Planten er en del av slekta søtvier i søtvierfamilien. Han kjem opphavlig fra et lite område i Andesfjella, men er så hardfør og matnyttig at han er blitt spredt vidt utover kloden. Skildring. Potetplanten har lange lysegrønne stengler som kan nå en høyd på over 1 meter, med stengelskott som kan bli flere meter lange. Blader er mørkere, hjerteformet og dekte av små hår. Planten har klokkeformede blomster som kan være hvite, lilla, gule eller rosa. Frukter likner en liten grønn tomat og inneholder rundt 300 frø. Alt som vokser over jorda, men særlig frukter inneholder giftstoffet solanin og er dermed giftig. Poteter bør lagres mørkt for å unngå at de reagerer med lys og blir giftige. Når potetene blir grønne, er dette et tegn på høyt solaninnhold, og de grønne delene lut dermed skjæres bort for å unngå solaninforgifting. Selve potetene er råtknoller som vi finner under jorda. Ei rot har gjerne mellom 3 og 20 slike knoller i ulike størrelser. Hver knoll har et tynt skall der mange næringsstoff er lagret, og et stiverikt indre som lagrer energi. Poteter er blitt foredlet til ulike sorter, og finnes de mange ulike former, farger og konsistenser. Det finnes ovale og runde poteter, typer som blir store og klumpete, og andre som er lange og tynne. En kan få poteter som er brune, gule, røde, rosa og lilla utenpå, og samme farge eller hvite inni. Noen potettyper held på forma si når de vært kokte eller bakte, medan andre litt løser seg opp. Starting to sound Dutch. Det er også forskjell på hvor store potetknollene normalt blir, hvor fort de vokser, og hvor lang tid de trenger for å kokast. Yeah, and then in the history we have numbers, and yeah, I think the one paragraph is gonna be enough embarrassment as it is.